Ok, la oss lage knallgass. Ja. To deler hydrogen trenger vi, og så en del oksygen. Ja. Lettest måten her er jo rett og slett saltsyre og sink. Hvis jeg tømmer den på, og så tømmer den raskt på. Ja. Kommer veldig reaksjon her. Ok, kom. Der. Nå samler jeg opp ren hydrogengass. Vi kan jo vise oksygen også, hvordan vi lager oksygen. Sånn ja, det må vi gjøre. Ja. Ok. Så fyller vi opp. Nå tar jeg en gassbrenner. Ja. Sånn. Ja. Så samler vi opp oksygenet igjen. Skal vi si oss fornøyd, sånn? Ja, jeg tror det. Ja. Ja. Nå skal vi prøve knallgassen. Halv liter, to deler hydrogen, en del oksygen. Ja. Det er litt nær å stå og tenne sånn. Ja. Eller med fyrstikker. Derfor lager jeg en lunte. Ja, ok. Jeg har dynket den i sprit. Hvis du tar av korken. Skal jeg gjøre det. Og ja. Så teiper jeg gassen bare. Blir jo inni her, for hydrogen er jo veldig mye lettere enn luft. Slik at det er jo ikke noe problem. Den står oppi her, den. Ja. Og så fester jeg teipen der. Og så tar vi fyr på lunten, og så går vi litt under. Ja, der går han. Der går han. Den suser litt. Og der har vi sølvguttene. Wow!